Men det som jeg vil advare litt mot her, og jeg kjenner jo noen tyrkiske agenter og klubber blitt litt, jobbet litt i Øst-Middelhavet selv, det at det vel og bra, og ser veldig fint ut at du signerer en 3-4-årsavtale med en tyrkisk klubb, om det så i østlige Antalya eller i Istanbul, for den saks skyld. Men det forutsetter at du må levere. Mm. For den dagen du slutter å levere, så har det ikke noe å si om du har 4 måneder, eller 4 år igjen på den kontrakten. De får deg ut på en eller annen måte. Det starter med at du ikke spiller. Kjedelig. 2, den på benken altså. 3, du sitter på tribunen. Kjedelig. 4, den leiligheten som du har forhandlet deg fram, som du skal bo i de 4 årene, som fin, for det du skal jo tross alt bli fristet til å signere, den blir nedgradert. For det står det sjelden noe i kontrakten om at du skal bo akkurat der, og det kan du heller ikke kreve, for den leiekontrakten kan gå ut, eller noen, altså noe kan skje der. Så begynner lønningen å komme sent. Mm. Og så liksom den der måten, gjerne i østlige Middelhavet, man bruker for å få spillere ut, og til slutt så begynner du å tenke når du har vært gjennom den prosessen her i 3-4 måneder, så går du lei. Mm. Og syken din på en måte, du får til og med ikke spise med laget, kanskje du må til og med trene adskilt med ungdomslaget eller til en annen tid, altså på ettermiddagen mens A-laget trener på formiddagen. Sånt kan de gjør med det, og det skjer ikke sjelden, altså. Mm.